us your word. So they just sit quiet, do what you want. Who cares if you get hurt? And I don't know why you wonder why, wonder why, wonder why you're surrounded by the type of people that never say that you don't want to hear. So they just sit quiet. Oh, everybody loves to show. Lights up, they all go home. You won't let anybody close that high fire. It's all you got. Oh, they keep saying you're the best. You ask and they say yes. You and you had a ball left. That high fire. It's all you got. Oh, oh, all right. Don't you get tired of looking for high. Hyggelig å hilse på deg. Hva heter du? Marie. Det er en relativt vanskelig sang du driver på med der, egentlig. Ja. Det vet jeg litt om. Jeg synes det er veldig mye bra her. Du treffer veldig bra en del ganger, og så treffer du ikke like bra alle gangene. Men du gutser veldig bra, så jeg har tro på ting i deg. Ja, hvordan føles det å stå der akkurat nå? Det er litt sykt. Du hadde en fantastisk reaksjon på slutten der. Det var veldig kult. Du, hvor gammel er du, og hvor kommer du fra? Jeg er 18 år i dag. Gratulerer med dagen. Takk, takk. Gratulerer. Når jeg hadde 18-årslag, så fikk jeg PlayStation. Du har derimot gått videre i The Voice. Veldig artig. Takk. Mer enn dagen. Min, så er det mye.